I denne korte økten skal vi se litt på lydskriftsymboler. Når vi beskriver symboler, så har vi ulike konvensjoner vi legger til grunn. Det hender at vi trenger å snakke om symbolet som symbol, altså som grafisk, ren grafisk form. Men det vil også være interessant å snakke om symbolet i forhold til den lyden som det representerer. Og det her må vi bruke ulike grafiske markeringsmetoder for. Så vi ser da her tre måter. Øverst så ser vi da to klammer. De omslutter da bokstaver. Så hvis at en ser tegn som står mellom klammer, så snakker vi altså om bokstaver. I dette tilfellet da bokstavene S, K og J. Og det vil være interessant å for eksempel si at ja, bokstavene S, K og J, de kan da representere lyden sj. Skråstrek, de omslutter fonemer. Og da snakker vi om konkrete lyder, det vil si om klassen av lyder som man finner i et språk. Og hakeparentesene som står under, de omslutter da foner og allofoner, altså de aktuelle språklydene som man observerer i tale. Fonemer og allofoner blir tatt opp i en annen forelesning. Vi skal nå gå raskt gjennom noen grafiske tegner som kanskje er litt uvanlige i forhold til vanlig bokstavskrift. Tegnet til venstre, S-en er jo kjent. Tegnet til høyre, en slags langstrakt S, er et symbol som vi bruker for å symbolisere en sj-lyd. Altså en lyd der tungespissen er trekt litt bakover. Vi har det jo i ord som ski eller vers. Vi har også to T-symboler. Den til venstre, det er den vanlige T-en som vi finner i skrift. Den til høyre ser vi er strekt litt under linja. Når man da skriver det for hand eller på maskinen i lag med andre tegn, så vil man se at den stikker litt under linja. Så det er en slags lang T. Denne lyden her er den som man finner i ord som ert eller fort. Og artikulasjonen på lyden som denne representerer, den er da gjort med tunga trekt tilbake mot tannryggen. Vi har en parallell til dette tegnet når det gjelder D. Vi ser igjen at på tegnet til høyre ser ryggen på D-en trekt ned og under linje. Ellers er den like D-en. Og denne nye D-en, den finner vi da i ord som ferdig, for eksempel. Og vi har da samme artikulasjonsmåten, når vi ser at tunga er trekt bak på tannryggen. Og nå begynner vi å se noen fellestrekker, både den T-en vi så i stad og denne D-en, de har da denne kroken ned under linja da, som bøyer av mot høyre. Altså i ordene fort og ferdig da. Der finner vi de lydene. Vi finner samme utforminger på denne L-en også til høyre. Vi ser denne trekt under linja og bøyd ned til høyre. Og dette er da tegn som står for lyden, den L-lyden vi finner i ord som farlig, ærlig. Igjen, tunga da trekt bak på tannryggen, og kanskje i noen hos enkelte da, til og med krøller bak tannryggen. På norsk har vi enda en lyd som har denne litt spesielle artikulasjonen. Det er nasal da, og vi finner den i ord som barn. Og ser vi et ord som barnevern, så har vi den lyden to ganger. Og den er da symbolisert med den enden til høyre. Og nå vet vi jo at trekk ned en del av bokstaven, og for en krok ned til høyre, så symboliserer det den spesielle tunge posisjonen. I lydskrift har vi tre tegn som er ganske like hverandre. Vi har den vanlige N-en, og så har vi den her N som vi nettopp har sett, og så har vi et N-aktig tegn til, men da kroken går ned, og så bøyer den av mot venstre. Så de to siste er litt like. Den siste lyden, den symboliserer nasalen som vi finner i ord som sang, eller lenge. For å holde de to siste ifra hverandre, så kan man jo tenke seg at den siste bokstaven er en kombinasjon av en N pluss en G. Et ord som sang skrives jo S-A-N-G. Og hvis vi tenker oss at den krøllen under linja som bøyer av mot venstre, er den krøllen som vi finner under G-en, så skulle det være mulig å huske den som symbol for ng, og samtidig at den er forskjellig fra ng-lyden.
Dette er et tegn som vi bruker for den såkalte kje-lyden, altså i ord som kjøre eller ikke, hvis man kan si det da. Det er altså en C med en krøll under. En vanlig lyd i norsk, men forholdsvis uvanlig i mange av verdens språk da. Det er viktig at en får med den kroken under. Hvis en sløyfer den kroken under, så står det tegnet C som blir igjen. Det står for en litt forskjellig lyd, nemlig en k-lyd. Omtrent som i trøndersk ikk. Men det her, den vi er på jakt etter, det er altså den kje-lyden k, som vi kjører. Her har vi en annen lyd, et annet tegn som symboliserer en lyd som vi ser. Vi ser den krøllen der, som stekt ned under linja til høyre. Det skulle jo tyde på at det her er en lyd, og der tunga er krølla tilbake bak tannryggen. Og det er det. Det her er IPA-symbolet for den såkalte tjukke L-en. Hvis jeg sier blå, øl, øl, så er det her symbolet for den. Og den har jo også det tegnet, eller det særtrekket, at vi bøyer tunga bak tannryggen. Litt forskjellig artikulasjon, da, men det tar vi opp en annen gang. Så vi har da de her fem såkalte retroflekse, eller postalveolare tegnene, med den krøllen bak. Da. Dette er et symbol som en vil se i enkelt IPA-oppsett. Det er en slags dobbel U med en forlenget rygg til slutt. Da. Og vanligvis så står det her for en såkalt dorsal lyd. En lyd som er laget med tungeryggen. Altså i dette tilfellet en slags bakre R, en R. Men dette tegnet er ikke så lik R-en, den vanlige R-en som vi kjenner fra alfabetet. Så vi, i disse forelesningene her, så skal vi bruke et litt annet symbol som er lettere å kjenne igjen. Så vi bytter over, og så bruker vi dette symbolet her, altså en vanlig stor R. Så hvis man ser inne i lydskriften en stor R, så vil den stå for en dorsal lyd, altså en slags skarre R. Nå vil jo skarre-r-ene i norsk være litt ulik kvalitet, men hvis det ikke er interessant å presisere hva slags kvalitet, men bare å si at det er en bakre-r, altså en r, som da står i motsetning til en fremre-r, en r eller en r, så vil vi bruke dette symbolet.